God morgen! Morning! Nå er det lenge siden vi har startet en vlogg i bilen. Ja, men det er tegn på at vi føler oss som hjemme når vi startet vloggen i bilen. Yes, vi har ikke dratt fra Bergen enda. Det er ikke det det her ser ut som. Men jeg og Guro skal lage lunsj i dag, og så trengte hun et par ting, og det ble ikke til at hun dro i butikken i går. Så vi har på en måte planlagt dagen sånn at vi skal rekke alt. Så vi drar nå i butikken. Før alle andre har stått opp. Ja, så vi har skrevet lapp og greier. Ja. Sånn at de ikke skal tro at vi har stikket, ja. Så vi bare drar nå i butikken, kjøper... Jeg tror vi skal finne den. Kjøper de par siste tingene, og så skal vi tilbake, dusje, gjøre oss i stand. Nå tenker jeg at jeg skal bort der. Ja. Og så skal vi forhåpentligvis rekke å filme noen videoer sammen med Grim. Guro skal jo lage denne lunsjen. Og så reiser vi senere i dag. Jeg merker at jeg har skikkelig sånn der... Den der klump i magen første dagen på skolen i morgen. Følelse, fordi vi skal reise. Ja. Men altså, vi visste jo at ikke vi skulle bli her for alltid, det er jo ikke det. Så kan hende Grim og Thea synes det er litt deilig å få tilbake huset sitt da. Bare sånn, slapp av. Men vi har hatt det veldig, veldig koselig i hvert fall. Absolutt. Dette har vært absolutt den beste ferien jeg noen gang har hatt. Og jeg har hatt det så utrolig gøy. Og nei, det har vært over all forventning, kan man vel egentlig si. Ja, det har vært veldig moro å kjøre litt rundt og se litt av Norge og sånne ting. Ja, og her i Bergen så har vi lært ganske mye, for Grim, Grim kan ting. Om han faktisk kan det, eller om det er litt sånn, ja, vi får si noe for å fylle ut tida, det vet jeg ikke. Men han har lurt meg i hvert fall. Han har jo studert historie, så jeg tror i hvert fall, sånn som på brygga i går, det var jo så utrolig fint å få sett brygga. For det var... Ja, så tror jeg det var lurt å dra såpass tidlig som vi gjorde. Ja. Jeg fant kiwin! T-skjortene i vloggen. Ja, vi har hjemmelagde t-skjorter. Ja. Egentlig ikke, for jeg har kjøpt dem. Men jeg har skrevet på dem hen selv, synes ja. Jeg. Ja. Går kamera nå? Ja. Åja, så vi har begynt? Ja. Nei. Nei. Ikke til videoen, det her er vloggen. Åja. Nå skal vi vise. Åja, ja, behind scenes på en måte da, liksom. Ja. Ja. Så dere må snu dere rundt så vi får se navnet nå, da. Guro og Grim. Ja. Riktig stavet. Yes, så nå skal vi filme video. Ja. Ja. Det blir bra. Forberedt. Ja. Og gjerne kunne noen sånne elementære ting som er greit å vite at man kan. Og da blir man tryggere når man havner i en førstehjelpssituasjon. Mm. Og det er jo selvfølgelig folk usikre om de har vært på kurs for 2 år siden, 1 år siden, en måned. Mm. Man er redd, man glemmer ting veldig fort. Men det er egentlig veldig få ting man trenger å vite. Herregud. Hva var det da? Flaggmusa? Nei! Nei. Det går til litt fort! Åja! Pia, hånda mi! Du ser deg rundt! Ja, kan du slutte å be meg om å se meg rundt? Jeg er alt for trygg! Dette her er grunnen til at ikke jeg liker berg- og dalbane, jeg bare sier det. Det er gøy å spare spie, spryte. Ja. Ja, hvis du blir kvalm, så ta han av deg, vær sånn. Ja, nei, det er ikke nødvendigvis at jeg blir kvalm, jeg blir bare så illeredd. Ja, men du sitter jo her i sofaen! Du må se deg rundt. Ja, sitt deg litt rundt da. Nei, jeg er altså opptatt av å ikke hyle. Ok. Jeg ser at ting faller hvis det er det du vil at jeg skal se. Nei, du bare får mer følelse av å være der hvis du ser deg rundt. Ja, men altså, poenget er at jeg ikke vil være her. Guro lager orange chicken til oss. Så nå begynner vi å bli litt utålmodig her. TV-holdtapset, det er ikke det vi gjør, vi ser på vårs. Da er det på tide å si ha det til Grim og Thea. De har vært så snille og hatt vårs i 5 dager. I... Er det ikke det? 5? 5-ish. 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 Så vi har hatt det så koselig, og det har vært så moro å ha dem i videoene og hjelpes meg. Så nå blir det trist å si ha det, egentlig. Ja. Så... Tiden har flytt. Ja, det har den. Og det har vært kjempegøy. Så hvis vi får lov, så kommer vi helt klart tilbake. Så da kan jo Thea og Grim si ha det til vloggen.
Ha det, vloggen! Ses i hyggelig. Oss! Hyggelig! Hyggelig å være med å få eksponering og ja, bli YouTube-stjerner. Det er konge. Det er gøy med YouTube. Ja. Gøy med YouTube. Spesielt når man slipper å sitte og redigere selv. Noen andre tar redigeringen. Yes. Hva skjer jo på veien? Vi skal kjøre 5 timer i bil. Sjansen for at vi dukker opp er ganske stor. Hva var det for meg? Det tror jeg føler meg det er. Ja, men han var det i løsvekt opp. Jeg var litt treg med å ta opp kamera, men her var det utrolig flott! Oh my god! Det er også en veldig god grunn, det er bare 50 her. Altså, bare trær da! Når det er så fin utsikt, så skulle det vært sånn der obligatorisk at de skulle fjerne trærne som liksom ødelegger for det. Se på det greiene her da! Så utrolig tøft. Kanskje vi får spise litt mer nå når vi svinger. Bare litt. Da er vi i Voss, folkens. Her har jeg aldri vært. Er det her du var? Ja. Hvem var det? Ja, du var på klassetur, var du? Vi var her en uke for å lære om folkemusikk, folkedans og slike ting. Ja. Jeg studerte musikk. Ja, hvor dere tok toget. Ja, det går jo det an. Man må jo ikke kjøre overalt. Om 500 meter, ta første avkjøring i rundkjøringen. Første avkjøring i rundkjøringen, Guro. Det tror jeg stemmer. Ja, det var det hun sa. Jo da, jeg hørte det. Men det ser ut som vi skal rett frem. Gjør jo det. Altså, det ser sånn ut på tegningen nå. Ja, da gjør vi det. Vi skal rett frem. Ja. GPS, Olga, skjerpings. Det er ikke alltid man skal... Ja, for jeg tror ikke den ut der, den telles ikke som en vei, fordi det er ned på et område. Ok. Det er veldig fint. Du så kanskje ikke så mye av... Jeg så mest liksom det området rundt der vi var, og jeg husker jo ikke hvor det var. Jeg håper vi skulle kunne vente til å fylle diesel. Ja, du tror ikke det går? Jo, altså vi er bare på streken under halv tank, så vi har liksom en halv tank igjen, så det er ikke noe... Nei, det kan du, men det går da. Herregud, det var skikkelig mye butikker også her. Ja, veldig mye butikker og veldig mye rundkjøringer. Bilen er once again fullpakka. Vi har ikke med stolen den gangen her da. For den har vi jo levert fra oss. Pjokken er også ikke med. Han er hjemme hos Lilja, der han hører hjemme. Så en mindre i bilen på veien hjem. Men vi må jo si at vi har hatt det så utrolig fint i Bergen. Og det å få lov til å bo hos Thea og Grim har vært kjempefint for oss, for å si det sånn. Og det har vært så utrolig koselig. Mm. Og de er jo bare flotte mennesker, begge to. Ja, det... Jeg føler nå at jeg liksom har fått to venner som jeg kommer til å holde godt på i lang tid fremover. Så nå blir de ikke kvitt oss. Nei. Man blir ikke kvitt. Vi er veldig vanskelig å bli kvitt, det må man bare si. Så nå håper vi det at de kan komme til Moss, om ikke alt for lenge. Nå vet jeg det at Grim kommer sikkert til å ha litt å gjøre med juleshowet sitt og sånn, for han skal jo ha juleshow i Bergen, så det må dere gå og se på hvis dere bor i Bergen. Jeg kunne faktisk tenke meg å dra og se på det. Ja, jeg også. Jeg vet ikke om det kommer til å passe. Det hadde vært kjempegøy å se på. Ja. Så han kommer sikkert til å ha mye å gjøre med det, men kanskje på nyår en eller annen gang at de får muligheten til å komme til Moss, sånn at vi kan vise dem rundt i byen vår. Det er ikke like spennende i byen vår, men vi kan jo se om vi kan få gjort det litt mer spennende. Men vi bor nærme svenske grenser da. Ja. Så, og Reese's Pieces. Ja, vi får lokke dem med det, tror jeg. Ja. Den nærme Reese's Pieces. Vi skal jo nå til Lom og Beitostølen i morgen. Vi skal til Beitostølen i dag, men... Ja, det var ikke Beverdalen, skulle jeg egentlig si. Okay. I morgen. I natt så skal vi sove på Beitostølen, som Guru sa. Og så skal vi jo ha en dag i Oslo til uka, før ferien er offisielt over. Jeg begynner på jobb igjen på torsdag.
Så ferien er ikke over riktig enda, folkens. Neida. Håper kanskje det at vi kan få treffe Helle på onsdagen, hvis vi skal ha en dag i Oslo på onsdagen før konserten. Så ja, forhåpentligvis så kan ha Helle muligheten til å komme og være sammen hos oss da. For det hadde vært koselig å ha tatt med oss Helle på en turistdag i Oslo. Ok, det her er utrolig irriterende at vi har glemt å filme sammen med Grim og Thea med tanke på at de var med, men vi har jo helt glemt å snakke om Escape Room, tingen som vi var på her om dagen, på torsdagen var vi. Ja. Vi kommer selvfølgelig ikke til å røpe noe greier, fordi at hvis dere har mulighet og penger, så anbefaler vi absolutt å ta turen dit. Fy faen, det er så gøy! Ja, det var en av grunnene til at det er litt irriterende, for at vi glemte å filme det her sammen med Grim og Thea, fordi at Grim var jo ganske skeptisk før vi dro, eller før vi var der. Men han har bare positive ting å si om det nå, for å si det sånn. Det var utrolig spennende. Jeg og Guro har kjempelyst til å dra på det i Ski, for det finnes i Ski også. Det er vel det nærmeste de har det hos, for oss. Jeg vet ikke om det finnes noe i Oslo, men uansett så er jo Ski nærmere. Men altså, så fort vi kom ut av rommet, så hadde jeg lyst til å gå inn i det andre rommet, liksom, det andre rommet de hadde der, for det var så utrolig gøy. Det skal sies at nei, vi klarte det ikke. Vi hadde blitt drept av spøkelser, for å si det sånn. Men tydeligvis, ifølge han som jobber der, da, nå blir det mørkt igjen, men ifølge han som jobber der, så er det 10% av de som tar det rommet som faktisk klarer å gjennomføre det. Og det var en liten twist med det rommet som gjorde at vi, uansett om vi hadde fått, for vi hadde bare én oppgave igjen, som vi ikke rakk. Og det var for at du har jo en time på deg, så det er derfor vi ikke klarte det. Fordi at vi jobbet jo veldig bra sammen da, det skal sies. Jeg var veldig fornøyd med oss når vi jobbet sammen. Ja. Vi var litt sånn paniske i førsten, men det var mest fordi at vi på en måte kjente det tidsgreiene. At liksom, vi har bare en time på vår, så kom igjen, sett i gang. Ja. Så det ble litt kaos akkurat i førsten. Og så var det litt grann den der å skjønne hva vi skulle gjøre og hvordan vi måtte tenke. Ja. Vi tar en liten pause, og det kommer en karusell til. En karusell! Vi har i hvert fall litt tid før vi kommer til neste tunnel. Men i hvert fall, jo, det tok oss, vi brukte litt grann tid på å skjønne hvordan vi måtte tenke, fordi at jeg tror vi gjorde det litt mer komplisert enn det som kanskje var nødvendig, hvis man kan si det på den måten. At jeg tror vi trodde det at det var mye vanskeligere enn det var, så vi prøvde å tenke så komplisert, og så var det egentlig noen ganger så var det ganske mer rett frem enn det vi skulle ha det til. Og så var det også på en måte noen ting med, jeg vil ikke si det tilfelle noen, men det var noe vi ikke helt skjønte før, sånn halvveis på en måte, at oi, det her går an å se på, så skjønner vi kanskje litt mer. Men vi hadde det rommet som var om Crimson Hotel, tror jeg det het. Ja. Som da gikk ut på at det rommet var, det spøkte i rommet, og vi fikk en forhistorie som ingen av oss egentlig husket på å høre på. Men i hvert fall sånn som jeg kan huske nå, så tror jeg ikke det var veldig viktig heller, men det er veldig greit å prøve å følge med på informasjonen du får, for plutselig så er det noe man må huske på. Jeg blir litt kvært av den gentaren her, merker jeg. Positivt. Men det var utrolig gøy. Jeg ble ikke så stresset som jeg trodde jeg skulle bli. Nei. Holdt meg egentlig relativt rolig, unntatt et par steder som jeg kanskje var litt sånn men sånn blir jeg når jeg får tidspress på meg. Men det var så fantastisk gøy at nei, jeg vet ikke helt hva jeg skal si engang, men det var utrolig morsomt, utrolig gøy. Det var utrolig morsomt å samarbeide på den måten da, fordi at man måtte, tipset vi fikk av han som drev dette her da, var liksom det at tenk høyt, snakk med hverandre hele tiden, for det er veldig viktig. For hvis det er en ting som en person ikke skjønner, så kan det hende det er noen andre i rommet som skjønner det. Og det var faktisk veldig sant, men det tror jeg også vi gjorde veldig bra. Ja. Ja, vi snakket sammen hele tiden,
Og hvis du trengte det, så kunne man liksom ringe ut og få hint av han som jobbet der. Og vi gjorde det et par ganger, og det var også det at hvis han så at vi sto litt stakk, og at vi på en måte ikke hadde gjort noe på en stund, så ringte han inn til vårs da. Det var utrolig, utrolig gøy, og nå gleder jeg meg så utrolig mye til å prøve de ski. Men jeg vet at mamma har veldig lyst til å prøve det, hun også. Så vi får ta med oss mamma på den gang, og for at det er... fantastisk gøy, og vi kan oppfordre Game og Thea til å legge igjen en kommentar på den vloggen her, der de kan fortelle litt grann om hva de syns, siden vi glemte å få med det på kamera, men de var positive til dette her, de også, så jeg gleder meg veldig til å prøve det igjen, og neste gang vi i Bergen, så har jeg absolutt lyst til å dra og ta med Game og Thea og prøve et av de andre rommene. Kommer vi til en liten foss i fjellet. Jeg synes det her var så utrolig stilig. Vi er i Gudvangen. I Gudvangen! Se på den der! Det er sånne ting som får meg til å føle meg veldig, veldig liten. Men det var utrolig flott. Pause. Og vi er liksom sånn midt inneblant en hel haug med fjell. Det er så utrolig kult. Så er det litt hus, eller om det er hytter rundt omkring her også, men det er veldig, veldig stilig. Prøvde å ta med den her, eller? Ja, jeg tror det er greit. Men det er da ingen her! Kom igjen! Kom igjen, flaut! Skal jeg til med oppvaskmaskin? Bølekrev og sofa-ish. Altså ikke sofa-ish, det var jo en sofa. Holy crap, her var det et stort rom. Uten lys. Nei, det var med lys. Men tomannshytte, hva er det du har tullet med? Herregud, her var det også mye. Her var det plass til mange folk. Vi kunne jo hatt med vår Grim og Thea hele gjengen. Åh, en bittelite bad! Eller bittelite, som Pia ville sagt. Ja, nei, men altså, det er jo... Det er ikke ordentlig fint, men det er sånn at du sikkert. Det er jo helt greit størrelse på det her, men... Nok lys til å filme og grå. Det her blir jo bra. Vil jeg tro. Det vil jeg tro. Vi har også TV på kjøkkenet. Det var faktisk en samtaleevne i dag hos Grim og Thea. Så TV, kjøkkenvifte. TV, kjøkkenvifte. Ja, nå er jo stua sånn et stue. Det er altså ikke så veldig artig. Men skal vi hente... For å si sånn, planen var jo egentlig at vi skulle ha vært her i to netter. Og det her er en sånn hytte man kunne ha vært på i to netter. Ja, ja. Men vi valgte jo selvfølgelig... En natt til hos Thea og Grim, ja. Ja. Nå skal vi til å filme en innkjøpsvideo fra turen, for i morgen er det jo søndag, så da kommer vi jo ikke til å shoppe noe. Så vi tenkte at vi kunne filme den her, sånn at den kan bli lagt ut på mandagen. Så da har vi bare satt opp, gjort alt klart på bordet. Kameraet bare måtte ha litt batteri før vi sitter i gang. Og så tenkte vi at da filmer vi i sofaen her. Bare dra for gardinene, kanskje. Så ikke det blir noe gjenspeiling.
Og så er det vel ikke veldig lenge til vi skal gå og legge oss, vel? Så vi må bare legge ut et blogginnlegg om mat på mandag-videoen, og så skal jeg redigere... Mat på mandag? Nei, mat på lørdag-videoen, og så skal jeg redigere bloggen. Vi er ferdige med å filme innkjøpsvideoen. Den ble jo litt lang, da. Men det er jo ikke noe. Nå sitter Guro og skriver blogginnlegget som skal ut i morgen. Du bør kanskje skrive det som skal ut i morgen. Nei, du skriver det som skal ut i dag. Ja, men så skriver det som skal ut i morgen. Ja. Tongue tied. Jeg koser meg med sjokolademelk. Jeg har nettopp sendt meldinger med Thea. For hun var jo så snill og sendte melding for å forsikre seg om at vi hadde kommet fram. Så bare igjen takka dem for en fantastisk tur, for at... Nei, det kunne ikke ha vært bedre, for å si det sånn. Så da, jeg tror jeg kommer til å fortsette å takke dem i mange uker fremover. Men, nei, jeg skal ikke bli plagsom om det. Men de må vite det at vi setter så utrolig pris på. For det første at vi fikk lov til å bo hos dem, men også at de liksom på en måte har tatt seg så god tid og vært sammen med oss. Og Grim som har vist oss rundt i Bergen, og på en måte, ja, måten han forklarer ting på og lærer oss om byen og... Vi fikk en kommentar, oi, det ble en sånn rar skygge. Jeg så det at vi hadde fått en kommentar på gårsdagens vlogg fra Tyra, der hun sa det at hun lærte så mye når Grim snakket om Bergen. Og, så det er jo ikke bare jeg og Guro som har lært noe nytt, og det er jo veldig positivt. Og Grim kan jo så utrolig mye, og det er sånn interessant å høre på han prate. Så vi får ta en ny runde med lærdom om Bergen når vi kommer dit neste gang. Så nå tar vi også avslutter vloggen her. Jeg må få redigert den, og så skal vi se om Mette her er bra nok til å laste det opp i natt. Jeg vet ikke, men vi skal prøve. Stay positive. Så da sier vi bare tusen takk for nok en dag på roadtrippen. I morgen så går turen til Lom og så hjem, men det blir jo litt vlogging uansett. Så da ses vi i morgen. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Natta. Guro. Bestemt.